deilig å være på Grønland med masse mygg. Faktisk sjukt intenst. Alle lokale går med sånn, så da må vi selvfølgelig ved å ha det. Ganske rått at det bare ligger isfjell rett utenfor inngangen til byen her. Det største her er vist gått på grunn, så jeg ligger i, ja, jeg vet ikke hvor lang tid, noen dager eller uker, uten å bevege seg. Her har vi Qaqortoq, en ganske liten marina, bare plass til småbåter. Så vi store seilbåtene må trykke oss sammen innimellom de store tankskipene her. Så i natt så har vi ligget bak det store militærskipet. Men nå skal de gå ut, så da må vi bare flytte oss litt i mellomtida, så ikke vi havner rett i utløpet deres. Så da fyller vi litt vann mens vi venter. Nå har vi girlsa blitt lemnade, ja. Eller er det sånn at dere ikke? Ja. Forlatt. Og i tillegg så måtte vi flytte oss fra kaien, for det kom en fiskebåt som tydeligvis vi hadde tatt plassen til. Så nå... Ja, det gikk jo bra, det for så vidt. Men problemet er at vi finner jo søren ikke de der fiskeguttene våre som aldri kommer tilbake. Så nå ligger vi her og driver og venter på at noen forhåpentligvis kommer tilbake nå. Hvit is. Ja. Vi får bare vente tålmodig da. Sverre er veldig dårlig med utvalg av kai og ankring i Qaqortoq, som gjør at vi ikke får lov til å ligge der til hver. Er det dem også? Ja, det er med. Er det dem? Ja, det är en liten båt. Å, fy fasiken alltså. Ska vi se här, nu måste vi göra då, nu för det kommer få hjärtattack då. Kom fiskerne, ja. Welcome. De båda, det är två. Hva har du lagd, Jarle? Fiska steinbit og torsk. Martin og meg har fiska. Snyggt. Veldig bra. Ingen aning om hur det smakar, men Nej. det är snyggt. Bra jobba, Det er også gutta. bra på bildet. Nå kan vi spise chips og drikke øl. Exakt. Da har vi vært 3 dager i Qaqortoq, så nå er det på, og Jarle har til og med fått kjøpt seg ei ny hue, som er ganske nice. Jarle er stilig som alltid. Så nå er vi på vei mot Narsar Suaq. Så det er 8 timer for motor i dag. Ingen vind. Nästan tippar. Fy fan! Stilig. Fikk med oss første kalving. Helt sjukt. Fikk så jævlig hjerte i halsen. Oi, gud. Det er jo stor, da. Det går inte. Det var väldigt stort. Ja, du tar en bit av det. Nej. Oj, det åkte faktiskt en liten bit, eller? Så ja. Ja, men... Så ja. Yay! Ska vi ge oss på den där också? Da har vi drink til cocktailen i kveld. Ankelrammen, perfekt. Det här är ju en export. På vei inn Eriksfjord,
Kjøre slalom mellom isbergene. Helt rått. Nå er vi i Brattalid, og det var den første norrøne bosetningen på Grønland, som var grunnlagt av Erik Røde rundt år 985. Erik Røde han var opprinnelig fra Norge, men han bodde på Island. Men på grunn av et drap så ble han dømt fredløs, altså så var det fritt fram å ta livet av han. Og han dro derfor til Grønland. Ifølge sagaen så døpte han landet bevisst Grønland for å tiltrekke seg flere folk. Og i år 985 så ledet han de første personene over til Grønland fra Island i 25 båter. Men det var bare 14 båter som kom fram. På det meste så bodde mellom 2 til 4 000 personer her. Men i dag er det cirka bare 35 stykk som bor i området. Fikk fisk på et halvt minutt her. Rett fra båten. Veite! En stor torsk! Ja, sånn ja. Fang du! Døven! Altså, se hvor feit han er. Ja, den är jättebra. Han er jo skikkelig feit. Du har mycket, du har lina. Ja. Vad fan, ska vi slänga tillbaks den? Ja, vi må heller ha fersk fisk. Ja. Men løft den opp, for det der må ha et bilde av. Den är jättefet. Ja, han er så Borde äta den alltså. Ja, 3 fisk på 3 minutter. Og dette var den vi fikk opp da. Men se så feit han er. Ja. Full i mat. Nu käkar jag öring här från utloppet. Herregud. Ok. Breis. Mhm. Her er altså Hører du at det Is. knitrer? is fra bre. Grønlandsisen, den kan være gammel. Luksus. Det er luksus. Knitrer den når luftboblene sprekker her og smelter. Det betales visst masse penger for i Europa. Olala. Ja, men jag menar det här, om man vill se så om man går en kilometer dit så har du någon vettig sjö lite där uppe. Så blir det till slut. Jag kan bara här då. Her har vi gått helt opp på en fjelltopp for å få utsikt over innlandsisen. Så her kommer den ned. Det er så jævlig mye fluer her. De bare fuckings overalt. Faktisk så ille at vi kjører myglue. Ser ikke ut, men det funker. Da er vi på vei ut av Eriksfjord. Har akkurat vært i Narsarsuaq, og nå er vi på vei mot Narsak. Kommer plutselig over et område med veldig mye growlers her. Så nå står jeg på dekk og holder utsikt. Og så har vi Martin som styrer for hånd. Og så har vi Felicia på andre siden her, som også følger med på den siden. Ja, det går bra. Hæ? Ja, vi gjør det nå. Men nå er vi over det verste allerede. Hvordan er formen? Å nei.
Hva kilosprisen på det her da? 119 per kilo, hva det du sa? Alltså då är det ju uppdrättslax. Ja. 119 kronor kilo. Vi er klar for isdytting. Här har du en. Nästa kommer ju rakt på. Då kan vi åka vidare. Kommer vi inn til Narsak. Stengt. Vanskelig å få dekninger i Grønland. Har ikke internett. Trengs. Nå er vi på Ulu nettkafé i Narsak. Det er for enkelt å få fisk her, altså. Det er for enkelt. Ja, den sitter veldig godt. Se på kvetekråken nå. Stor. Nå er vi lei av torsk og laks fordi det ble for enkelt. Så nå blir det kveite, helleflyndra på svensk. Stor krok, bly i midten. Og så skal stor fisk jakte liten fisk. Jag hade inte sett några sådana förut. Men jag tänkte så. Alltså vanliga. Hva har vi her da? Vi har grilla salmi. Ishavsrøye. Eller året fanget Martin i går og i dag morges. Fersk ishavsrøy. Breutløp i Narsak. Nå har vi gått videre til Narsak og grillet på bål her. Så da er det rett og slett Luksusmat. luksusmat. Endelig så fint vær, så da var det på tide å tørke litt klær. Madrassene blir så fuktige i båten, så da er det lurt å få tørka dem litt iblant. Skal du hugge armer da? Å, fy faen! Kjempeseig. Hooray! Innhenting av is til kveldens drinker. Nei, nå tror jeg vi har mer enn nok. Holder du varmen, Marte? Ja. Godt. Martin har funnet seg en forlatt hva heter det? Gassregulator. Yes. Yamaha 703. Så den skal hjem og rett ut på blokket.se. Precis.
klar for å bade? Ja, gleder meg. Jeg har kalde føtter, så jeg gleder meg til å stikke føtter ned i varmt bad. Jeg håper det er godt og varmt da. Det ikke er sånn 20 grader, men at det er 30. Det må være minst 40, hvis ikke så orker du. Minst 40. Hva tror du, Marte? Har du troen på at det er varmt? Varmt nok til å bade i Hot Springs? Hvis det ikke er 40 grader, så nekter jeg å bade. Må jo være varmt. Det er en samling her da. Det er sånn skulptursamling. Ja. Vigelandsparken. Vilken konstnär och fotograf som helst hade varit glad för det här. Sjukt. Narnortalik. Utrolig koselig by. Masse fjell og masse gule blomster. Unger som har funnet seg lekegreier. Da har vi fått vann fra vannpåfyllinga her, så det var veldig hyggelig. Vannet på Grønland har en deilig gulbrun farge. Så la et lite system her det vi fyller for å slippe å bære kannene så langt. Så tar vi ned og fyller på her. Felicia er på oppgaven her. Første vakt. Yes. Første vannvakt. Bra jobba, Jarle. Chef, ja, säger man inte. Chef. Yes, chef. Yes, chef. Nice. Vi bara sitter här och... Pizza, kaffe Baileys og rompunch. The perfect combination. I'm very nice. Wow, litt mye rompunch. Too much. Thank you. Da setter vi den i kjøleskapet. Jag såg det med dig. Veldig smart. Takk for lånet. Da er det underveis igjen. Da er vi underveis igjen. Det er bra, det vel. Ja, jeg regner det var fint der inne. Høye topper og... Det var veldig fint. Vi var ikke helt innerst i fjorden. Jeg tror det er der du egentlig har det stiligste. Ha det. Da ligger vi til havn, heldigvis inntil kai i Narnortalik på Grønland. Og vinden har tatt seg opp veldig mye i dag. Det er faktisk meldt storm i natt, så vi er litt spent på det. Ligger litt halvdårlig innpå ei stor betongbrygge. Ja, ligger og trykker inn på brygga her, så vi har prøvd å feste en del fester til land for å trekke oss litt ut fra brygga. Skulle egentlig ha hatt optimalt sett hatt fralandsvind, men har pålandsvind.
Så jeg er litt spent på natta. Jeg har prøvd å få tak i noen store fiskefendere fra andre fiskebåter her, men dessverre ingen som har, fordi alle skal jo bruke sine selv i natt. Men ja, så det blir spennende. Se hvordan vi klarer oss her. Håper at vi at det ikke blåser opp så veldig mye mer nå. 40 knop, eller 20 meter per sekund er jo storm, så det er spennende. Why you sit hard on my own?